Kristian, nå er det like, fire kamper igjen da. Det drar seg til. Ja, det gjør det. Det nærmer seg innspurten på et langt maraton. Man begynner å nærme seg oppløpssiden, eller man er på oppløpssiden nå, så nå er det viktig å få frem de siste hestekreftene i laget. Møter et Koffa som har imponert stort i år. Røk i køppen mot FFK etter noen lange ekstra ganger og straffekunkter. Hva slags forfatning tror du de kommer i på søndag? Jeg husker selv min første sesong i elitedivisjon som trener, og da, det er mange som tror nå at de er sluttkjørt, de er ferdigspilt, de hadde en tøff kamp i går da, så nå blir det et halvveis Koffa vi møter. Erfaringen min er at det skal vi i hvert fall ikke tro at det blir, for det er klart at de har hatt en knallsesong, og de ønsker helt sikkert dem å avslutte på en god måte, en optimal måte, akkurat som vi jobber for. Så det blir en garantert en ny tøff og jevn batalje. Men jeg håper nå at vi har fått brukt en uke her godt nå, og lagt bort skuffelsen etter helgas kamp, og nå er revansjesugen igjen da, på å jobbe mer videre med den gode perioden, lille gode perioden vi hadde før Viking. HamKam borte der, det seier, en kruttstark lagprestasjon. Er det mye derfra man vil ta med seg inn på Ekeberg? Ja, jeg synes både treningskampen mot Godse og kampen mot HamKam var solide greier da. Og så synes jeg også at vi lange perioder mot Viking nå sist var gode. Men dere er jo ikke gode nok til å bikke kampen i vår favør når vi har mulighetene underveis i kampen. Så det er jo liksom det er jo det vi må på mange måter klare å grave frem nå på søndagen. For det, som sagt, det kommer til å bli en jevn kamp igjen. Og da er liksom det å ha det litt ekstra, vilja det lille ekstra, og virkelig greve djupt altså, for å få med seg det vi har lyst på. Så vi gleder oss selvfølgelig til en ny... Du føler jo at det er litt sånn repeat hver jævla gang. Så det er ondt å tape fotballkamper. Det har vi ikke lyst til å gjøre for mange ganger. Vi skal bruke søndagen. Eirik Vikne tilbake fra suspensjon. Ingen nye med karantene. Det her, vi kommer med en slagkraftig tropp på søndag i hvert fall. Ja, det var positivt at Eirik er tilbake igjen. Og da får vi velge fritt blant alle de som er tilgjengelige. Du har de par som har vært skadet nå en periode. Hym er jo selvfølgelig ut lenge. Men også de sånn som Ido begynner nå å nærme seg og kunne bidra igjen. Så det er positivt nå at vi har med hele gjengen, for det blir råviktig hele veien inn, for vi har lyst til å avslutte på en god måte, vi har lyst til å starte neste sesong på en allerede nå, så vi må kjøre på nå.